nod. M. Two. Shirt. Da er vi i gang med dagens annet ponnyløp. Ren Polover da, som sto på strek, som tar føringen ut fra start. 20 meter bak den to Gullhagens Emrys. Deretter fra 60 meter tillegg nummer 3 Twist. Fra 80 meter tillegg da nummer 4 Havana Trott. Og fra hele 240 meter tillegg nummer 5 Øverste Dar, som naturlig nok da er et stikke bak. Inn på loveren og er første bort langsiden, nærmer seg bakfra, de gjør to Gullhagens Emrys, nærmer seg gjør også tre Twist. Fortsatt noen lengre til fire Havana Trott, helt foran så er det nå to Gullhagens Emrys som er fremme og trykker på en på lover. Så tar to Gullhagens Emrys føringen fra en på lover, utvendig den og tre Twist. En, 30 meter tilbake til fire Havana Trott. Godt stykke da, fortsatt til fem Øverste Dar. Gjennom stallsvingen for første gang da med to Gullhagens Emrys i føring. Har nå på utsiden tre Twist. En par lengder bak disse har vi en pullover. Fortsatt da som fjerdest fire Havana Trott, en halv sving tilbake til fem Øverste Dar. Nedover oppløp for første gang med to Gullhagens Emrys i føring, tre Twist på utsiden i ledryggen, en pullover. Fortsatt en drøye 20 meter tilbake til fire Havana Trott, 100 meter bak den har vi fem Øverste Dar. Går mot passering runden igjen, mål da for to Gullhagens Emrys, fortsatt med tre Twist på utsiden i en pullover i ledryggen. Drøye 20 meter til fire Havana Trott, jakter bakfra, det gjør fem Øverste Dar. Svinger ut mot siste bortre langside for to Gullhagens Emrys som tar en bråstopp. Får kraftig trykk nå da av tre Twist. Tappte noen lengde, gjorde en pullover som var litt ute av takten. Så galopperer fire Havana Trott. Fortsatt da avslutter gjør fem Øverste Dar. Tre Twist nå da i føring nedover siste bortre langside, har fått en par lengder til to Gullhagens Emrys, opp i rygg på den igjen, kommer igjen pullover. 20 meter til fire Havana Trott. Avslutter gjør fem Øverste Dar når vi går ned mot siste sving. Tre Twist i føring gjennom siste sving, da har to lengder til to Gullhagens Emrys, deretter en pullover, som fjerde har vi fire Havana Trott. Inn på løp, tre Twist kommer først innom galoppen, to Gullhagens Emrys. Så er det også en pullover innom galoppen, forbikjøres da av fire Havana Trott som kommer med en bra avslutning ute i banen. Der er tre Twist fortsatt, to Gullhagens Emrys forsøker å nærme seg, det gjør også fire Havana Trott lengst ut. To Gullhagens Emrys alt opp på siden av tre Twist som svarer innvendig. Lin Berg Almås tar hjem dagens anpen på den løpet med nummer 3 Twist vinner foran to Gullhagens Emrys og fire Havana Trott.
Da skal vi ha startvognprøve, så vi ber varmere om å kjøre inn på indre bane. Da ber vi varmere om å kjøre inn på indre bane. Det er startvognprøve. Da har vi resultat på underløp 2. Vunnet av 3 Twist. Kusket av Eileen Berg. Og eid av Greger Rundhaug. Kilometertid 2,03. Twist vant foran 2 Gullagens Emris og 4 Havana Trott. Da har vi fått av Eileen her, som vant andre ponyløpet med Twist. Og Eileen, hvor var du an underveis i løpet? Jeg lå i dødens runde, og så galopper den andre, og så fikk jeg teten, og så lå jeg der til morgen. Det var en veldig fin seier, og han trava fint og gått hele veien. Ja, det var faktisk ikke noe galopper i gangen. Det er bra, vet du. Da skal vi si gratulere med seieren til deg. Tusen takk.